He's back! Vi trenger hjelp av deg, så kan du gå og sette deg på den knakken her, den blå. Hva det jeg skal for noe? Det ikke noe farlig. Nei, det ikke noe farlig. Nei, ikke farlig. Det ikke noe farlig. Vi vil bare at du skal sette deg på den blå knakken. Ok. Gi han en applaus! Og... du kan bare gå bort, og så kan du fortelle til Vegard og til hele gjengen og til folk hjemme hva er det vi skal få se nå. Ja, vi bor jo i et land med store høydeforskjeller, derfor har vi mye vannkraft. Jeg tenkte å demonstrere vannkraft på den måten jeg liker best. Og det er med en badehette. Ser litt sånn skuffet ut at du må være med på det her. Ja. Litt ned. Sånn, ja. Og så fyller jeg badehetta med vann, og så håper jeg da at gravitasjonen skal trekke den ned, og til slutt da ned og rundt over hodet til Magnus, sånn at badehetta sitter. Skulle ikke være mulig det, vel? Det skulle være mulig. Du må se ned, sånn som du gjør når du går gjennom kontoret, Magnus. Sånn, ja. Ja, kanskje ikke så mye. Det var veldig kaldt. Oi. Går det greit, Magnus? Ja. Ja, jeg driter egentlig ikke med noe. Litt opp inn med hodet, Magnus. Sånn, supert, supert. Er det tomme virvelstemning? Det gjelder å sikte seg inn. Oi, sorry. 3, 2, 1. Det var jævlig bra. Magnus Devold! Wow!